Nå må vi se om internettet litt mer stabilt. Men her sitter jeg i hvert fall foran helgens prosjekt. Og nå skinner det ganske mye. Sola skinner utrolig mye. Men det et utrolig morsomt stoff jeg har sydd i. Hvis du ser, så er det både det er sånn litt paljetter. Det er, ja, skal vi bare si det, snakeskin. Men i en strikket variant. Utrolig morsom stoff. Ble kjøpt for en stund siden på ganske sånn impuls på krestoffer på et av sypiketreffene. Det jeg har gjort med det her stoffet, det er noe som er ganske annerledes. Hvis du ser bak, så har jeg sydd en dahlia med hette som jeg har tatt fra Fairy Tale Hoodie fra Made by Rooney. Jeg har jo holdt på opp til helgen med å sy en Fairy Tale Hoodie til barnebarnet Rose. Og jeg tror egentlig at jeg nok hadde bruk for å få litt utløp for å bare gjøre noe sånn litt raskt. At det ikke skulle være så nøye og så pedantisk. Og det jeg har endt opp med, det er faktisk det jeg nesten på den eneste måten jeg kan beskrive, en vinterkjole. Det er en lang kjole. Den går helt ned til nesten til anklene. Den er i hvert fall god og lang. Den har lommer i sidene, sånn at man kan godt trykke hendene ned. Den har en sånn oversized hette, som, om du ser her, så er det, nå ligner det noe helt annet, det ser nesten ut som en kappe, men det er i hvert fall en, skal vi se, det er en utrolig deilig kjole å ha på. Og det jeg har gjort, det er bare å, jeg har bare klippet og sydd sammen, forandret, klippet, sydd sammen og holdt på til jeg ble fornøyd. Og så tenker du, wow, det høres litt farlig ut, men det er jo egentlig ikke. Og det er der hvor disse restestoffene kommer inn. For hvis du synes det er litt for voldsomt å gå i gang med en sånn med et nytt stoff, så kan du jo faktisk prøve å gjøre noe med bare noen rester. Eller at du kan ta og lage noe som er av et mye billigere stoff. For meg så har det her vært litt en prøvemodell til en annen kjole som jeg har tenkt som kanskje ikke blir på den måten som det er nå. Men veldig morsomt. Jeg har tatt noen bilder i dag, og det ser egentlig veldig kult ut. Men det skal nok være en dag hvor man sånn synes at man skal ha litt sprell i hvert fall. Nå, hva er det som skjer når vi er ferdige med et prosjekt? Jo, enten så sitter vi med masse små biter av stoff, eller så har vi kanskje litt større biter, sånn som jeg har endt opp med dette. Og du ser det glittrer, det er både paljetter, og det ligner litt på litt sånn slangeskinn, men det er, alt er strikket, så det er bare ultra behagelig å på. Men du ser denne biten her, hva gjør man med en sånn en? Jeg har flere sånne. Noen ganger så har man kanskje et litt større stoff, sånn som den her fra tidligere også. Og man kan jo ikke kaste disse stykkene. Og da tenker jeg, hva er det vi kan sy av det? Jo, for det første så skal det faktisk ikke så mye stoff til for å gjøre ting veldig annerledes. Så for eksempel en sånn en enkel, hvis du ser denne enkle raglan, det er i hvert fall en liten sweater med raglanfelling. Og da ser du, det er jo kun foran som har det stoffet som liksom definerer, som gjør at den her blir litt annerledes. Hvis du ser når jeg tar den på meg nå. Og det kan jo godt være at jeg har et stykke stoff som passer akkurat
akkurat til det. Så det er en god måte å bli kvitt disse litt større stykkene på. Det er å faktisk bruke det sammen med noe ensfarget stoff som du kanskje allerede har liggende. Så en genser med innfelling eller bare noen elementer i et litt kul stoff, det kan gjøre at det ser helt, helt annerledes ut. En annen ting, det er jo at enten om du ikke vil ha det til deg selv, men det kan jo være noen små i familien, eller en god gave. Nå er det jo snart jul. Hvis du ser her, dette her er bare et lite skjørt. En veldig enkel skjørt med strikk i livet og lagt opp. Og det går heller ikke så mye stoff med til denne. Man kan også gjøre det at man kan ha baksiden i en annen farge, og forsiden i et mønstret stoff, akkurat som vi kunne ha på collegegenseren. En annen ting som jeg nå selv skal prøve, det er å lage et skjørt hvor, hvis skjørteformen er sånn, at man lager disse sånn litt diagonaler, sånn at man kan bruke flere, og nå kanskje det ikke blir alle disse her, men at man kan bruke flere stoff i sammen, sånn at man kan få en kul variasjon. Og kanskje en litt sånn overraskende variant, som man ikke nødvendigvis hadde trodd at man skulle gjøre. En annen ting, det er jo også at man kan lage en bøff eller en hals som bare blir veldig deilig å ta over en genser, eller bare bruke det som et skjerf. Det kan også være deilig i disse jersey-stoffene. Jeg har litt fra julekjolen som jeg sydde i dette deilige, altså utrolig lekre stoffet. Og da tenker jeg også at man kan jo lage, der har jeg kanskje ikke egentlig tenkt helt, men det er sånn et lekkert stoff som man også, kanskje hvis man ikke, hvis man er av de som syr undertøy, så vil det her være opplagt til å være til undertøy. Veldig lekkert bomullstoff i det her. Tilbake til Fairytale Hoodie. Den er jo sydd i et møbelstoff, som er, altså det er jo, jeg synes det er så utrolig fint, altså det er så detaljerikt og så mange fine liksom deler på det. Og da er det jo sånn at det her er også opplagt til å sy små vesker eller nett, innkjøpsnett i det her. Det er jo veldig sterkt materiale, og det er superlett å sy i, og de blir jo bare one of a kind, altså det er ingen andre som har det samme som deg. Så det kan også være en god idé hvis du har litt ekstra liggende, og sy noen handlenett som er litt gode og romslige, som også kan da ta litt mer nedi, pluss at du da får sydd noen gode hanker som gjør at du kan få litt ekstra, så du kan ha litt ekstra vekt nedi der. Ja, men det var egentlig litt av det som jeg tenkte man kunne bruke de litt større restene, og så tenke kanskje litt julegaver, tenke litt ut av boksen i forhold til å utnytte at man har litt store stykker. Ja, og jeg ser det er mange som er på her nå, det er veldig hyggelig. Jeg skal ta oss og prøve å redigere noen bilder, og så få lagt ut den kjolen som jeg har bak meg, vinterkjolen som jeg kaller den. Den er jo også en god ting til oss som fryser, og som har lyst til å se litt kule ut selv om det er vinter. Og også en fin kjole å ha på ute hvis det ikke er så kaldt, eller også til noen av barna. Men nå skal jeg nok ta og redigere litt, og så får du se hvordan det ser ut. Men jeg er i hvert fall veldig, veldig fornøyd med den kjolen, og den ser veldig kul ut, så vi får se hva dere synes. Ja. Så med det, så
ønsker deg en fortsatt god dag, og så ses vi plutselig igjen. Hei, hei!